Det svært vanlig å ta proteintilskudd I forbindelse med styrketrening. Der jeg trener, tror jeg et flertall benytter seg av proteinpulver for å bli større og sterkere. Men fungerer det egentlig? Til tross for at det har vært gjort mye forskningsarbeid for å besvare dette spørsmålet, så har man likevel hatt noe sprikende funn. En del studier har vist god effekt, mens andre ikke. Og årsaken til dette sannsynligvis at ulike studier har brukt ulike kriterier, metoder og testpersoner med tanke på alder, kjønn og hvor veltrente de har vært på forhånd, og det har gitt da litt ulike resultater. Derfor så gjennomførte kanadiske og amerikanske forskere en større meta-analyse I 2017, hvor de gikk gjennom data fra 49 tidligere studier, bestående av til sammen nesten 1900 deltakere, for å finne ut om proteintilskudd ved styrketrening har effekt eller ikke, og eventuelt hvor stor denne effekten er. De vil også se om det finnes noen øvre grense for proteininntak og effekt. Altså, finnes det et tak på proteininntak over hvor det ikke har noen videre effekt å innta mer? La oss se litt nærmere på hva disse forskerne fant. Forskerne hadde strenge krav for hvilke studier som kunne være med I analysen. Det måtte være en viss kvalitet. Kun randomiserte, kontrollerte studier med en varighet på minst 6 uker fikk være med. Og deltakerne måtte trene minst 2 ganger I uken, og de skulle ikke ha brukt noen andre prestasjonsfremmende midler. Etter å ha trålt gjennom flere hundre studier, satt forskerne igjen med 49, som var av høy nok kvalitet til å være med I analysen. Treningsperiodene I de ulike studiene strakk seg fra 6 uker og til 52 uker, og med en treningshyppighet på 2-5 dager I uken. Proteintilskuddet varierte fra bare 4 gram per dag til 106 gram per dag, og type proteintilskudd var myse, kasein, soya, melk eller melkeprotein, men I noen studier også I form av vanlig mat som biff, yoghurt eller snackbarer. I de fleste av de 49 studiene ble proteininntaket gjort like etter treningsøkten. Kontrollgruppene økte ikke proteininntaket sitt, og det jo viktig fordi man skal se på forskjellen. Og et annet viktig poeng det at det totale kaloriinntaket det var likt mellom proteingruppene og kontrollgruppene. Ok, hovedfunnene I analysen det var at proteintilskudd I forbindelse med styrketrening økte både styrke målt ved 1 RM, og muskelmasse. Men det noen interessante nyanser her. La oss se på styrke og muskelmasse hver for seg. Først styrke. Alle studiene viste at folk som drev med styrketrening, de ble sterkere. Men kun 9% av styrkeøkningen kunne tilskrives proteintilskuddet. Det betyr at det viktigste ikke proteintilskudd, men gjentatt og regelmessig styrketrening. Det først og fremst treningen som gjør deg sterk. Når det gjelder muskelmasse, så var effekten av proteintilskudd større. Igjen, alle fikk større muskler, men proteintilskudd var ansvarlig for 14-38% av økningen, avhengig av hvilken muskel man målte. Og effekten var størst hos de som allerede var trente. De hadde mer utbytte av proteintilskudd. Effekten var minkende med økende alder. Eldre mennesker fikk ikke like stor økning I muskelmasse av proteintilskudd. Men I disse studiene så fikk de eldre deltakerne forholdsvis lite proteintilskudd, rundt bare 20 gram per dag, og det kan tenkes at de hadde fått en bedre effekt om de hadde fått mer. Men for alle gjaldt at et totalt proteintak på over 1,6 gram per kilogram per dag, og da snakker vi ikke kun om tilskudd, men om det totale inntaket, så ga ikke det noen ytterligere effekt på muskelmasse. Spiser du mer proteiner enn det, så tisser du dem bare ut igjen. Veier du for eksempel 75 kilogram, så trenger du ikke mer enn 120 gram protein totalt per dag. Men må man ha proteinpulver for å få I seg disse 120 grammene? Vel, hvis for eksempel kyllingfilet skulle vært din eneste kilde til proteiner, det det jo ikke, folk spiser ulike ting, men likevel for eksempelets skyld, måtte du ha spist en halv kilo av det daglig, noe de færreste klarer. Og sånn sett så kan jo proteintilskudd I form av proteinpulver I tillegg til et ellers sunt og variert kosthold være et alternativ for de som virkelig ønsker å maksimere resultatene av styrketrening. Konklusjonen blir derfor ja, proteintilskudd har en gunstig effekt på resultatene av styrketrening,
men det aller viktigste treningen I seg selv. Da håper jeg du ble litt klokere og ble motivert til å I hvert fall trene mer, med eller uten proteintilskudd. Jeg skal I hvert fall til gymmen nå og bygge litt muskler. Vi ses igjen en annen dag.